Kontinuerlig kapitalisering mot renteformen. Vi setter 5000 kroner i banken, og renta 3,5%. Hva er sluttverdien etter 5, 10 og 15 år med årlig kapitalisering, og tilsvarende med kontinuerlig kapitalisering? Så det er årlig og kontinuerlig. Så til slutt sammenlign svaret. Oppgave A. K5 er ved hjelp av renteformen lik K0 gange 1 pluss R oppe i 5. Som er lik 5000 kroner gange 1 pluss 0,035 opphøyd i 5. nok. Og det er lik, når vi setter inn i kalkulator, 5938 kroner når vi avrunder til nærmeste hele krone. Så gjør vi det tilsvarende her for K10. Sett inn og får 7053 kroner. Og til slutt K15 er lik, når vi setter inn i renteformelen, så får vi da 8300 og 77 kroner på nærmeste krone. Så gjør vi det tilsvarende for kontinuerlig rente i oppgave B, og da får vi K5 som er lik K0 gange E oppi R gange T. Skriv først opp formel, og så setter vi inn tall på 5000 kroner gange E opphøyd rente, som er 0,035 gange 5, og det er nok. Setter vi inn det i en kalkulator og får 5956 kroner. Gjør vi det tilsvarende for K10 med kontinuerlig rente, renteformelen altså den der, kontinuerlig rente, og da får vi 7095 kroner. Og til slutt K15 sett inn i kontinuerlig renteformelen og får 8452 kroner. Så kan vi sammenligne disse her to, 5009 på begge to, og 56 og 38, så den er marginalt bedre. Og da ser vi at kontinuerlig rente er marginalt bedre, og også den her er marginalt bedre. Så summa summarum, kontinuerlig rente gir marginalt bedre rente i dette tilfellet. Kontinuerlig rente gir marginalt bedre rente, marginalt bedre rente i dette tilfellet.